hukke. Neida. Fan, alt det man pleier å gjøre på fest. Altså, jeg hater, det kan jeg si da, jeg hater folk som bare sitter på en sofa gjennom festen sammen. Hei, velkommen til denne praten. Jeg heter Nils Petter, og jeg da altså teatersjef på Brageteatret. Så jeg liksom øverste slags sånn over-over-sjef for dette prosjektet. Og nå har jeg invitert altså med meg, som har laget bildet av en brennende Tesla, for å høre litt hvordan er man lager en sånn tekst, og hvordan man lager et sånt hørespill. Og hva som kanskje er spesielt med et hørespill, og litt sånn forskjellig. Og så får vi se hvor samtalen går. Men vi kan jo først kanskje ta en liten runde, så kan dere si hva dere heter, og hva dere gjør for noe, hva dere har gjort for noe i den prosessen. Fanny, vi kan begynne med deg. Ja, jeg heter Fanny, og jeg dramatikeren i dette prosjektet. Det vil si at jeg har skrevet selve teksten, altså sittet og produsert tekst som de andre to da har vært med på både startfasen av og utviklingen underveis, men jeg har da sittet med det hver bidige dag. Bra. Simen? Ja, jeg regissør, så det betyr at jeg har egentlig ansvar for helheten og jobber både med dere ser her nå, men også med skuespillerne og instruerer dem hvordan de skal gjøre ting og med han som har ansvar for musikk og lyd, og jobber med han, så jobber liksom det med alle de forskjellige involverte og prøver å få det til å bli helhetlig da, på en måte. Og Kristoffer, du er siste mann. Ja, jeg dramaturg. Det vil si at jeg har et øye på historien og strukturen og hvordan det skapes, og så forsøker å være en slags publikumsrepresentant og spille inn det som jeg opplever og ser til Fanny mens hun skriver. Supert. Så det betyr jo på en måte at dere har tre roller som egentlig ligner litt på hverandre. Så jeg tenkte at kanskje vi kunne begynne med at Fanny, at du sier litt om hvordan du jobber når du skriver, og hvordan, på hvilke tidspunkter de to andre har kommet inn, og når selve ideen kommer, og når du begynner å skrive ut, og hvordan, du liksom, ja, hvordan prosessen din med det. Det jo forskjellig fra prosjekt til prosjekt, det litt viktig å si, men jeg kan jo si noe om hvordan det var her. Vi skulle jo skape dette på ganske kort tid, så vi visste at vi måtte ha mye trøkk i produksjonen, så vi startet med en uke, eller vi hadde i hvert fall flere dager, hvor vi satt sammen og snakket om temaer og ulike mulige historier vi kanskje hadde lyst til å fortelle. Så vi hadde en sånn felles oppstart. Simen og jeg satt hjemme sammen, og Kristoffer på link. Mm. Der vi fikk opp mange forskjellige muligheter. Og så skulle jeg da gå tilbake og skrive og ta noen valg. Og da satt jeg egentlig bare i gang med de tingene som vi alle egentlig hadde likt best fra idérundene, og kjente på om det var noe der. Og i denne prosessen så var det liksom overraskende hvordan det vi hadde snakket om fra starten av ble liksom veldig naturlig det man endte opp med. Så det var en veldig lite sånn fram og tilbake prosess i forhold til hva jeg har opplevd mange andre ganger før. Det var ikke masse vi forkastet eller mange blindveier vi gikk, så det føltes som at det prosjektet hadde litt sånn en egen driv. Kan du si noe om hvilke, du sier at det var noen ting som du, eller de tingene som var helt i begynnelsen, hva var det dere da snakket om? Kan dere fortelle dere andre også kaste inn på, hva var det dere snakket om først som var liksom... Vi snakket vel om den sosiale uroen som finnes nå, og sinne, det var Black Lives Matter, var relativt nytt, og koronasituasjonen, alle disse store globale problemene og sinne knyttet til det, var vel en ting vi merket at vi hadde lyst til å si noe om veldig tidlig. Vi snakket vel litt om at vi opplevde at historien som ble fortalt om unge aktivister, både i USA og i Norge og i verden, kanskje ble fortalt litt fra et voksent perspektiv, og ikke så mye på premissene av de som faktisk sto der og var sinte, da. Og man ikke gikk ordentlig inn i hvorfor er disse ungdommene så sinte, hvorfor tenner de på ting, hvorfor
lager de masse bråk og protesterer. Så vil vi prøve å gå inn der og prøve å forstå det da. Så snakker vi også om det her forskjellige typer aktivisme, at en måte å være aktivist på er jo faktisk tid til fysisk handling. Vi snakker om voldelige handlinger. Og så snakker vi også om det her fascinasjonen av at en bevegelse kan spre seg veldig raskt når man har de her sosiale mediene og veldig raske måtene å kommunisere på. Og når man da har en sånn idé som det, først kan jeg spørre, det som dere snakket om helt i begynnelsen, opplever dere at det, den podcasten som folk skal høre eller har hørt, at den treffer direkte på akkurat de tingene, sånn som du snakket om, Fanny, at dere endte opp med det, eller var det noe som forsvant ut underveis og som ble mindre relevant liksom, når dere kom lenger ut i fortellingen? Altså hvis vi hadde gått tilbake til det første idédokumentet, så er det veldig mye der som ikke ble med videre. Men jeg synes grunntankene og stemningen vi snakket om at vi ønsket oss helt fra starten av, det føler jeg er akkurat det vi sitter igjen med. Vi kan jo si også sånn fra liksom helheten av hvordan det har blitt, med hvordan det høres ut, lyden, stemningen, energien og sånn. Da jeg og Fanny begynte å snakke om det her første gang, så satt vi oss ned og prøvde å snakke om alle mulige filmer vi har sett, band vi har hørt på, bøker vi har lest og sånn, som vi følte at hadde riktig energi til dette prosjektet. Og summen av alle de tingene opplever jeg at det er veldig, veldig til stede i det vi har gjort da. Og det var, ja, som Fanny sa innledningsvis, så er ikke det så vanlig at man har en så tydelig idé fra start at man bare kjører på og så blir det det til slutt. Så det har vært en veldig morsom opplevelse da. Var det noen ting som som dere vet at dere som helt konkrete ideer som dere vet at dere hadde veldig lyst som dere synes var veldig kule som dere ikke har tatt med videre? Det er litt vanskelig å huske de ideene som ikke ble med. Men det som jeg kan si er, det er vel en grunn til at det ikke ble med kanskje? Ja, det er noe med det også, men det som jeg kan si er at jeg synes det er fascinerende når man starter sånne prosjekter, hva det er som gjør at du hukker deg på en slags felles tanke. Og for meg så var det i hvert fall da Fanny og Simon spilte inn det her rap-kollektivet, og så var det da vi fant titelen, Bildet av en brennende Tesla, de to tingene var veldig sånn sterk gnist for meg i hvert fall, som gjorde at jeg følte at vi fikk en sånn felles forståelse av litt av hva vi hadde lyst til å lage. Så det synes jeg var veldig sånn, fascinerende å oppdage det. Ja. For å også svare på spørsmålet ditt, Nils Petter, så tror jeg måten vi jobbet på var at vi prøvde å kaste veldig, veldig mange ideer sammen i en mix, og så på en måte se hva som ramlet av, sånn gradvis. Sånn at det ikke var, vi satt liksom ikke med to forskjellige muligheter, så går vi for den eller den. Det var mer på en måte at vi prøvde å, vi hadde masse ideer, og så vi etter hvert hvilke vi på en måte glemte, da, som du sier. Og da er det kanskje ikke god nok. Og det kan være en fin måte å jobbe på hvis man skal finne ut hva som virkelig betyr noe, da. Hvilke ideer som gjentar seg for hver gang man tar opp arbeidet igjen. Mm. Vi begynte jo veldig sånn konkret. Simon hadde en teknikk hvor vi skrev opp alle de ideene, så ga vi dem poeng. De som fikk mest poeng ble med videre. Og så besøkte vi de her listene om igjen etter hvert, da. Men det var en slags magefølelse av hva som koblet med noe inni oss, liksom. Men helt sånn, Fanny, hvis vi tenker at okay, så her ligger det masse ideer, dere får masse sånn tanker og følelser og ting som dere har lyst til å ha med dere videre. Hvordan er liksom den helt sånn konkrete dag-til-dag-prosessen når liksom det da utvikles? Altså jeg vil si den første idéfasen, vi hadde jo ikke bestemt noe helt konkret da jeg skulle gå inn og skrive, for det hadde jo gjort det veldig vanskelig, så da følte jeg at jeg hadde bare et langt dokument med veldig, veldig mange ulike gode tanker, men derfra er det jo en litt sånn seig vei til man faktisk begynner å skrive på noe. Så da kjente jeg at liksom, da måtte jeg finne ut av hvilke ting i det dokumentet som jeg faktisk kan si noe om, og hva det er interessant at jeg skriver. Det kan jo hende noen skrev i noe der som jeg ikke blir giret på. Så da kjente jeg jo for eksempel den her
reklamebyrå-greia kom veldig organisk til meg, og veldig, det var enkelt å skrive og raskt, så jeg tror jeg bare fulgte noen sånne veldig enkle linjer. Som... Skriver du fra begynnelsen? Altså, ja, jeg skriver fra begynnelsen, også kronologisk utover? Jeps, jeg skriver helt kronologisk, og så bare rett og slett i dette prosjektet lot jeg det bare surre av gårde på egenhånd, så jeg lagde noen sånne hovedlinjer, og skrev det veldig sånn trashy i et dokument i bruddstykker, og sendte det til de andre, og så bare fulgte jeg de tingene som var gøy derfra. Så det jeg skrev det kronologisk, og veldig kjapt og gærlig, liksom. Så det var mye energi og mye framdrift. Det var ikke sånn at jeg skrev hver scene 10 ganger, eller at de andre kom med tilbakemelding på om vi burde endre ordlyden her og der. Også fordi vi visste at det skulle være muntlig, og at det skulle være lyd, og at det skulle være mye slang og mye liksom sånn trashy klipp fra YouTube, så føltes det som man hadde en frihet i manus også til å bare følge den framdriften som lå der litt av seg selv, og liksom rable ned ting. Nå mener jeg ikke å si at vi ikke gjorde det ordentlig, men det var en sånn, et driv i det som jeg opplever at ikke alle prosjekter gir en da. Så det var veldig takknemlig at det var mye som føltes gøy, og man trengte ikke å skrive noe 20 ganger i 5 sider langt. Det kunne være en kvart side med noe jeg synes var lettest. Og når du får lov til å bare kaste inn sånne ting, så ble det fort mye lenger, tror jeg, enn vi hadde tenkt egentlig også. Sånn, har du noen idé om hvor mange timer du bruker sånn skrivemessig her? Gud, det føles utrolig sånn hemmelig å skulle avsløre. Jeg skriver kanskje 4 timer om dagen. Men så går jeg tur 2, og da tenker jeg på hva jeg skal skrive, så det er med. Så kanskje 6 timer effektivt om dagen, da. Ja. Og hvor mange dager cirka tror du brukte på å skrive det her? Ja, hvor mange uker var det vi holdt på? 4-5. 4-5, og da skrev jeg hver dag. Men vi hadde jo bare 4-5 uker, og så hadde jeg de dagene jeg fikk tilbakemelding fra de andre, så liksom møttes vi, og så hørte jeg på det, og så gjorde jeg ikke noe mer den dagen. Man har jo liksom av og på greier, men 4-5 uker med 4 timer skriving om dagen, så har man det. Du kan jo si også inn i Fanny sier noe om at språket både i selve hørespillet i podcasten og i manuset til Fanny har en type en sånn rotet og røft. Og det er jo fordelen når man jobber med et manus som skal tolkes av noen skuespillere, og som skal redigeres sammen, og jeg og lyddesigneren skal jobbe med det og sånn. Så hadde vi på en måte tenkt det fra start, at her skal det være løsloppent, og hver eneste gang jeg instruerte skuespillerne, så sa jeg også bare snakk i munnen på hverandre. Gjør det mer rotete, for at det er på en måte et forslag i teksten fra Fanny, da. Som gjør at man, i forhold til når man skriver en bok, for eksempel, som skal sittes og leses sånn, så er det ofte at man kan prøve å liksom gjøre ting mer sånn ferdig, men her er jo Fanny sin tekst, det er jo på en måte 50% av prosessen, så kommer det, så skal man lage den, og da har man muligheten også til ikke liksom blankpusse ting, som ofte kan gjøre at ting blir litt kjedeligere. Kristoffer, fortsett, Fanny. Ja, jeg skulle si, det handler jo også mye om den tilliten som jeg opplevde egentlig helt fra starten av, at jeg hadde til, at vi delte samme visjon, så jeg har skrevet masse i manuset som er sånn sleivete henvisninger til hvordan noen er eller snakker eller ser ut, som jeg visste at kom til å lande på riktig vis hvis jeg skulle levert dette til noen jeg ikke hadde det samarbeidet med, så hadde det sikkert stoppet opp og vært mye, mye vanskeligere. Men at man kunne bruke liksom trash-språk og ha mye fart og moro inn i det gjorde at vi kom oss i mål, tror jeg. Men det du sier nå, mener du at når du sier tillit, er det liksom det at du kan, føler at du kan levere fra deg noe som du tenker, ja, det er kanskje ikke så bra, men det spiller ikke så mye rolle? Er det det du...
Nej, det är väl alltså att du inte är rädd för vad de andra kommer att synas att du är en väldigt dålig dramatiker liksom eller? Nej, det är mer att det at vi gjorde ett grundigt förarbete på idéerna och att vi hade en väldigt öppen och god liksom lun process. Det är mer det jag menar att jag vet att de förstår vad jag driver med för vi checkat in och för vi hade en god start så jag menar inte att jag är rädd för att de ska säga en dålig dramatiker. Det är man alltid oavsett. Men att vi hade felles referensramar då. Ja. Och så visste vi jo, vi visste ju också lite hurdan Simon hade lust att möta den här texten som en sån textflata med många möjligheter som man kan möta som en egen konstnär i samarbete med skuespillerne på gulvet og også lyddesigner da. Så den vissheten også sånn, bare god å ha i bunn på en måte. Men kan jeg spørre deg, Kristoffer, siden du dramaturg, det kanskje den rollen som færrest aner hva driver med for noe her. Selv om du sa det veldig fint i sted, at du på en måte en slags representant av lytteren her da, eller publikum. Når du får sånne skisser over, som Fanny sier, spryker litt i alle retninger eller titel, hva det du sitter og ser etter? Så du tänker, vad är det du leiter efter som du ska si något om tillbaka? Då tänker jag på alltså jag tänker på ting som vem føler jag blir känd med? Hvordan føler jag att Fanny beskriver de här personerna? Presenterer vi en slags tematik som vi lar være åpen da, og at vi ikke har en forintatt mening om hva som er rett eller galt, for eksempel. Det synes jeg veldig viktig. Og så tenker jeg på ting som neste gang skal vi fokusere på å utvikle folkene mer, eller historien mer, eller er det språket som skal... Så jeg prøver egentlig så tror jeg bare en dramaturg prøver hele tiden å sette ord på den opplevelsen man har når man leser eller hører eller opplever teater da. Så ja, det er ganske sånn konkret og enkelt egentlig. Kan jeg spørre dere alle sammen, var det noen av dere som hadde jobbet med podcast eller hørespill eller sånn lyddrama eller hva man vil kalle det før? Jeg gjorde det så vidt i våres da vi hadde en avlyst forestilling, barneforestilling som jeg jobbet med, og da lagde vi rett og slett, da hadde vi nesten gjort ferdig forestillingen, så da bare lagde vi den om til lyd. Da var det ikke sånne små episoder, men da var det en time lang, da. Så det, men det er det eneste erfaringen min. Men jeg har jo også mye, jobbet mye med lyd, da, generelt. Kristoffer? Ja, jeg har... tidligere så ble en av mine første manus ble produsert av NRK Radioteatret. En gang i tiden, ja. Men da var ikke jeg så sterkt involvert i prosessen, da. For mange av de som hører Bildene brenner Tesla vil jo legge merke til at det er ganske sånn... det er mye som snakkes, men det er også veldig sånn lydbasert. Og da tenker jeg litt sånn, i en sånn prosess hvor man skal finne fram til en historie, og det skal gå fremover, hvordan planlegger man inn en av de viktigste tingene i et sånt lyddrama, som jo er selve lyden av det som er, uten at folk snakker. Hvordan har det vært å jobbe med? Det har jo vært mest da jeg som har jobbet med det, når vi har liksom, når manuset har vært ferdig, og så spilte vi inn hele manuset med skuespillerne, og så satt jeg og Hans Petter Peter, som har laget musikk og gjort lyddesign. Og da hadde jo vi fra start også, vi tre snakket om at vi ville ha et sånn røft uttrykk med masse forskjellige lyder, og at det skulle skje mye, at vi skulle ha brå skift, og mye energi hele veien. Så da prøvde vi å lete frem hvordan kan man gjøre det, helt konkret. Og jeg tror forsøket vårt var vel at hvis man ser på en del av filmkulturen og sånn i dag, som er veldig full av masse farger og inntrykk og energi og bevegelse. Når man bare da har lyd, hvordan kan vi på en måte prøve å lage det man i en vanlig film ville brukt animasjon eller lys eller masse kul scenografi og kule biler som kjører rundt og eksplosjoner og sånn. Hvordan kan vi få det til å bli lyd, ikke bare ved at vi lager
lyden av en eksplosjon, men at vi også legger på kaotisk spenningsmusikk og hiver inn noen klipp fra YouTube som kan liksom krydre stemningen litt da. Så vi prøvde å lage et sånt univers som liksom skulle være fylt opp av masse, masse inntrykk som til sammen skulle kjennes litt ut som den energien vi snakket om her i starten da. Kan jeg spørre dere, som en del spør meg om, som hører dette, denne fiksjonspodcasten, hvor i all verden kommer den ideen om den babyen fra? Når er det den ideen dukker opp i denne prosessen? Det er det jeg får mest spørsmål om, jeg bare sier det. Er det sant? Ja. Det er kanskje du som må svare på det, Fanny. Ja, det er din kopte. Jeg elsker jo den babyen, den er veldig viktig for meg. Da jeg satte meg ned helt i starten for å begynne å skrive dette, så visste jeg at jeg ville at det skulle handle om unge jenter som var pissed off, og som kanskje ville bruke vold for å gjøre en eller annen forandring. Det var kanskje mine aller første tanker. Og så kom den her reklamebransjen inn som en veldig naturlig og overdreven skurk, og de skulle være ganske realistiske. Og så kjente jeg at jeg var keen på for å ikke bare lage liksom noe som ble misoppfattet som noe som prøvde å være veldig realistisk, at noen skulle tro at vi prøvde å lage liksom skam eller noe sånn, som jeg var livredd for. Så ville jeg ha noen surrealistiske elementer, jeg ville at noe skulle være veldig overdrevent. Så den babyen bare ble født ut fra et ønske om å ha noe som markerte veldig tydelig at vi jobber her med overdrivelse og sette ting på spissen, og at det skulle være en slags liksom tydelig splatter-satire, og ikke at man skulle... For jeg tror at hvis vi hadde fortsatt sånn som den første delen av stykket hele veien, så hadde det vært vanskelig å si de tingene jeg til slutt ønsket å si, uten at det hadde føltes kanskje litt mer svett, eller det var frykten min i hvert fall. Men vi snakket jo veldig tidlig om at vi ville ha et liksom overnaturlig element inni her. Ja. Og det handlet ikke bare om at det skulle være noe så konkret som en baby, men hele stemningen, at det skulle være på en måte... vi skulle ha et realistisk univers som var tuklet litt med. Ja. Og så tror jeg, da vi leste om den babyen først, og at den begynte å... Det var noe rart med den babyen, så var vi, både Kristoffer og jeg, var veldig sånn, den babyen må bli svær og ekkel. Fortell. Verre. Gjør det sånn ille du kan. Det er et sånn fint øyeblikk som dramaturg, egentlig, det å få noe som er så rart, fordi jeg tror det handler liksom ikke om å forstå det, men bare være bevisst hva det er man ser da. Så det man ser er liksom noe som egentlig skal være lite og fint, men som vokser alt for fort, og som ikke vokser til noe vakkert, men vokser til noe sånn groteskt nærmest. Så det er sånn, ja, jeg synes det er godt å tenke at man ikke skal forstå alt, men bare tenke på hva det er man ser, hva det er man opplever i det da. Og så føltes den veldig hjemme. Ja. På et eller annet merkelig vis, uten at man har en intuisjon da, og så tenker man, ja, la oss bare gå med det liksom. Jeg tror også helt konkret, jeg husker en reklamefyr som foreleste for klassen min da jeg gikk på Vesterås, som gjorde et stort poeng av å holde en sånn helt ny iPhone. iPhone var nytt da, dette er jeg rett og slett, holdt opp helt ny iPhone og sa sånn, denne må være på for kona vi skal føde i dag. Så den er jo blitt med direkte, og da ble det at han skulle få en baby, og så ble den babyen enorm, helt og slett. Jeg har et siste spørsmål. Det kan jo være at noen som sitter og hører på dere snakke, synes at det høres veldig gøy ut det dere holder på med. Hvis dere skulle gitt liksom et tips til noen som hadde lyst til å drive med det som dere driver med, hva burde man gjøre som er... All right. Jeg vil si finn andre venner av deg som også vil det, eller lignende ting, og lage noe sammen. Jeg begynte med alt jeg driver med nå, innenfor teater og så videre,
har jeg bare holdt på med fordi jeg begynte med det da jeg var ungdom, og så begynte jeg å lage ting med venner. Og så fortsatte det, og så har jeg ikke sluttet det hittil. Så hvis man har lyst til å lage ting, og i den verden vi lever i nå, med teknologi og sånn, så er det så lett å lage ting som er kult og bra. Man trenger ikke noen med masse penger eller makt til å si at dette får du lov til. Bare gjør det selv. Bra. Noen andre som har... Ja, jeg tenker det er mye bra i det Simon sier, å bare jobb. Eller lag ting hele tiden. Finn noen du liker å henge med, og så bare lag. Og når det er sånn skriving, så tror jeg bare skriv det du føler riktig på den måten du føler det riktig, og så bare gjør det masse. Og så blir man til slutt flinkere i det, ikke? Ja, jeg vil slå slag for å gå en tur mens man tenker på ideer, da blir man mye mer kreativ. Så skriver man en time eller to når du kommer hjem. Er det noe dere har lyst til å legge til på tampen her? Så takker jeg for praten om ikke annet. Nei, håper dere likte hørespillet. Ja. Eller ble utrolig sinte og syntes det var forferdelig, det er også gøy. Ja, men det er bra. Nei, den regjeringen. Folk må våkne. Du kan ikke bare leve livet ditt i Norge og tro at du ikke er direkte ansvarlig for at verden er... Å tenne på den bilen, skjønner du?